Mors, klar for en lang weekend oppe I Ålesund der? Ja, vil si det. Alltid artig med laget på tur, så får vi håpe at det her blir en av de bedre turene våre. Vi tok vel Ålesund 1-0 I vår her. Hvordan ser du på motstanden vi møter? De ligger jo sist, som alle vet, men... Ja, nei, de har nok blitt bedre. Jeg så kampen der sist, og det ingen tvil om at det et lag som har funnet litt ut av ting, og som I bedring, så heldigvis så vi også. Så det blir veldig spennende kamp, faktisk, og årets viktigste kamp for oss også. Det begynner å nærme seg at vi må ha noen trepoenger her. Det gjør det, definitivt. Så det, jeg kjenner jo på det. Det tror jeg hele gruppa gjør, og... Du ser det på treninga, og alle plukker opp hansken og virkelig vil at laget skal bli bedre. Så vi gjør alt det vi kan, så vet man jo aldri med fotballen. Det kan være stang inn, stang ut, men forhåpentligvis får vi stang inn I helga. Det så I hvert fall mer offensivt og angrepsvillig ut etter en liten uke med Bob. Hvordan ser det ut etter to? Det ser enda mer angrepsvillig ut. Så Vi har fått inn noen nye typer inn på laget også, som har fått vise seg fram. Både Luka og Rasmus og Keegan, ikke minst. Så nei, ting ser bra ut på trening I hvert fall. Så jeg bare opplever at vi som lag skal få ut potensialet vårt som mest mulig og slippe oss fri. Og du? Ryggen? Beina? Ja, det... under konstruksjon, men nei, ja, det bra. Jeg klarer å få lappa alt her sammen til kampen, så jeg bare opptatt av at laget vinner. Om jeg starter eller kommer inn eller ikke spiller, så lenge vi får en god konstruksjon, så jeg fornøyd. Da kommer sjefen her, så da skal vi ta og slippe dere inn I garderoben. Yes, takk.